I hver skoleklasse er det elever som strever så mye med lesing, skriving eller regning at de trenger ekstra hjelp. Vi vet ikke alltid hvem disse barna er når de begynner på skolen. Men noe vet vi. Vi vet at gutter er overrepresentert. Vi vet at det er store geografiske forskjeller i hvor mye spesialundervisning som gis. Vi vet at mange spesialpedagogiske tiltak ikke er forskningsbaserte i dag. Vårt nasjonale senter for spesialpedagogisk forskning og inkludering skal bedre dette. Vi vil undersøke hvem som bør få spesialpedagogisk støtte, når den bør gis, hva tiltakene bør inneholde, og hvordan de bør organiseres. Forskningen vår skal bidra til at barn med behov for spesialundervisning får gode og likeverdige tilbud. Uavhengig av hvor de bor, og uavhengig av hvem foreldrene deres er, slik alle barn har rett til.